Det er helt gal i hodet ditt, Hedvig. Hva er det? Skal du gjøre det her? Ja. Jeg bare tenker på hva jeg skal gjøre på det hoppet, for det ser liksom både stort og lite ut. Så jeg skjønner litt mer helt hvordan jeg skal gjøre det. Jeg tror jeg kan klare frontflip på det hoppet. Skal jeg prøve? Eller, jeg kan jo ikke prøve, det er jo rett på. Det er jo rett på konkurranse. Hvordan føler du deg? Føler meg grei. Jeg er litt forkjølet. Så jeg er litt sånn... Må ta det litt rolig opp, merker jeg. Men kroppen føler litt bra. Det blir gøy å kjøre, men... Det er litt vanskelig å forstå hva som er hva her. Jeg er på toppen. Vi er på toppen. Og jeg venter på start. Litt nervøs. Absolutt. Nå har vi har bygd to hopp, som vi ikke har prøvd. Og det er ikke helt hva jeg valgte til. Det er jo testet i noen ganger. Men det er gøy. Utfordring. Hva tror du må til for å vinne denne konkurransen, egentlig? Hva som er til for å vinne, vet ikke. Jeg tror man må ha fin flyt. Kanskje prøve å utnytte fjellet litt, for det er sånn at det er ikke så mye å gjøre på dette facet her. Vær litt opptinsom. Og kjøre fort. Hoppe litt. Det er gøy. Man ser jo liksom på stilen med en gang, at de som har flyt og kontroll, da. Jeg tror de sa at de dommerne vet at det var viktig, i hvert fall. Henrik, hvordan var det her? Du er litt småsyk. Ja, det var gøy. Jeg hadde lyst til å gjøre noe flipp, men jeg følte aldri at jeg fikk ikke nok fart. Så da ble det ikke noe. Det var litt kjipt. Det er bedre å vise rutiner og ikke gå for noe som kanskje går. Så du holder beina, det så veldig bra at her nede er bra. Og du er fornøyd generelt? Ja da, det var gøy det. Han var også sammen med Even i USA og Canada tidligere vinter og filmet. Det var jævlig hardt å gå shit for oss. Hvordan er formen? Ja, det går bra. Men det var kjipt, altså, fordi jeg var så kjent på å gjøre de hoppene. Jeg bor, jeg skal ha nærhørt Østdalen, så lenge jeg alltid tur via Mjøndalen, fordi jeg har jo bråd å skrive den låten om disse gutter. Da ble du akseptert. Det gikk egentlig ganske greit. Det var jo liksom over Stokk og Stein, da. Hvorfor gikk du å snakke med gutter? Ja, jeg er med før, Nei, så det gikk jo helt ok. Det var jo ikke akkurat som planen, men jeg fikk så litt fart inn på de hoppene, så da gadde jeg ikke liksom å bare gå for det. Det kan være også at formen gjorde at jeg tok det litt chill, kanskje. Men det var gøy å kjøre på ski, og selv om føret var litt sånn, ja, hardt,
hardt og mykt om hverandre, mest hardt kanskje. Men ja, så det var gøy da på ski. Jeg har bare en ting å si, og det er at det er sykt, ass. Jeg har respekt for Hedvig. Veldig mye respekt. Åh, det er noe jeg skulle ønske vi kunne spinne til seremoni. Kanskje vi skal finne på egen greie. Hva skal vår greie være? Gå inn og ut av munnen? Brukt opp. Det gjør jo at man gjør sånn, og så... Tredjeplassen hos damene. Den går til Sverige. Den går til Irma! Andreplassen. Og vinner av et opphold på Eikebygård med frokost og ikke peiling hva det innebærer. Det går til Hedvig Hasse!